Jeg har bare forsket litt på sånne andre typer lyder, egentlig. Det har blitt veldig opptatt av det her. Venstrehands skjæreslaget. Og I kombinasjon med... slags gin med en finger, en fingers gin. Dette ikke egentlig noen ny figur, det bare en impro med disse forskjellige lydene. Ja, en litt annen kombinasjon. Den här har jag kallat presspinne. Det är mycket pinne ner mot skinnet. Den ser som följer. 1 2 3 Det ja, figuren ganske enkel, men med noen variasjoner. Den hvis du tar det sakte, det bare en to-takters ting, som sier... Poenget liksom at det skal gå fort.
Ole!